Hei, Bente. Hvor går? Kjempebra. Ja, du vet hvilken dag det er i dag? Mandag. Bente, vi har glad mandag på Joker. 5% rabatt på alle varene som du kjøper. Du er god, du, Børge. Og bedre skal det bli. For siden du handler for over 400 kroner, så skal du få en pose med Ali-kaffe neste gang du kommer i butikken. Så du gratis. Ja, og du vet jo hva som er bra med Ali-kaffe. Ja, det smaker godt. Ja, og så kurerer den grøffrue. Gladmandag på Joker med 5% rabatt på alt. Og handler du for over 400 kroner på en mandag, får du en gratis pose Ali-kaffe neste gang du er innom.